Ok, du ser utstyret på bildet på videoen her. I de her koldvann skal vi ha to med sitronsyre, og så setter vi vanlig folk her. Så vi tre bagerglass her med vann med lipefarge, og oppi der skal vi ha tre skjeer med maten. Natron og sitronsyre vulkan. Så det utvikles jo en gass mens natron og sitronsyre reagerer. Og den gassen kan vi påvise ganske raskt ved å bruke fyrstikk. Når vi tar fyrstikken ned i det, så er det fyrstokken. Så hvilken gass blir utviklet i det her forsøket med natron og sitronsyre vulkan? Det er din oppgave.